som er med YouTube er rett og slett å utfordre seg selv. Når jeg begynte med YouTube, så var jeg en veldig innesluttet og kanskje depressiv person. Men nå har det jo blitt det helt motsatte, rett og slett fordi jeg bare utfordrer meg gjennom YouTube-kanalen hele tiden. Jeg har snakket med fansen, og de har gitt meg utfordringer som jeg har godtatt på strak arm og gått for det. Og sånn fortsetter jeg hele tiden. Finner nye utfordringer og gjør det.